ARX med AdSecure Insight, det er jo vårt sikkerhetssystem, security management system, med larm og aksesskontroll, hvor vi da har vært så heldige å få AdSecure Insight, altså bygd den inn i vårt system, og få med de gode fordelene og mulighetene som vi har med AdSecure, med alarmoverføring og de tjenestene som tilbys den veien. Fordelen er at du får alt integrert, så det er en mye mer kostnadseffektiv måte å installere det på. Det er mer bærekraftig, vi slipper å ha flere sendere. Du har mer kostnadseffektive driftsmuligheter med at du kan fordele kostnader eller alarmoverføring per bolag som bruker en felles AdSecure-løsning, med andre også bærekraftig. Andre fordeler er selvfølgelig hvis man ikke har internett på stedet, så kan man faktisk bruke den trådløse senderen til å kommunisere direkte til serveren, så man får jo enda mer fordeler enn bare alarmoverføringen og tjenesten integrert i system. AdSecure er dyktig på alarmoverføring. Det viser at man klarer ikke å bli dyktig på alle områder, men AdSecure, det er den kjernevirksomhet, det er den flinke på. Mens selve den elektroniske sikkerheten og den mekanikken som følger med ASSA ABLOYs produkter, er vi dyktige på. Og sammen så blir det da en veldig god og kostnadseffektiv løsning, også for fremtiden. Helt klart store fordeler for sluttkunden ved at de har ett system å forholde seg til. Det blir mye mer oversiktlig, og det blir mye mer bærekraftig samtidig.